Da skal vi polere bilen med Cyclomaskin. Vi bruker Super Resin Polish. Cyclomaskinen er veldig lett å jobbe med. Den trekker ingen av plassene. Du skal ikke bruke noen krefter på den. Den skal bare ligge og hvile opp på panseret på bilen, eller opp på bilen. Legger vi på en liten rand på hver av padsa. Og så er det viktig at vi nå gnir dette utover, hvis ikke så vidt du hadde spruta den alle veier. Så ser du her nå har jeg lagt opp panseret med to-fire under for å holde det litt oppe. Og det gjør at du enklere kommer helt ut i kanten og får polert hele panseret. Da setter vi i gang. Når du skal polere med maskinen, sett maskinen ned på panseret, så smører du middelet godt inn. Og så er det viktig, start og stopp på panseret. Ikke løft den opp på start der, og ikke når du er ferdig med å kjøre, ikke løft den opp. Da vil du sprute polish all over. Start og stopp på panseret. Så polerer jeg alltid i to retninger. Begynner først diagonalt, og da er det samme kjøreretning som bilen. Da er jeg sikker på at jeg får dekket alle områder, og at jeg ikke har noen helligdager. Fortsetter jeg nå bare å jobbe meg rundt bilen. Når jeg kommer fram på andre siden nå, så har det ligget lenge nok på til at det tørker, og da er det bare å trekke det av. Sånn, da har jeg jobbet meg rundt hele bilen, og da er det området jeg startet på i sted tørt nok nå til å tørke av. Så legger vi fra oss maskinen, og så tar vi fram mikrofiberkluten vår. Og så er det bare å tørke av som du tørker støv. Og se så fint det blir. Nå skal vi se effekten av god polering. Se på panseret her nå. Nå har vi polert hele bilen, og da anbefaler jeg at du legger på en skikkelig hardvox eller en lakkforsegler etterpå, slik at poleringen din varer mye lenger. I dag skal vi bruke High Definition Wax fra Autoclim. I en sånn boks, den holder til i hvert fall en 60-70 ganger poleringer. Du skal legge på ekstremt lite, så lite skal til, og det er nok til hele panseret ditt. Legg den på med små sirkelbevegelser. Du skal legge så lite på at du omtrent ikke ser at du legger på. Det er ikke mengden her som avgjør om dette blir bra. Akkurat som på poleringen, jobber vi oss rundt bilen. Når vi kommer fram en hytta, så har dette fått stått og tørka en 15-20 minutter. Da drar vi det av med en high-tech mikrofiberklut. Nå skal vi se effekten av HD-Wax, hvordan vannet preller av panseret. Se på panseret nå.